Leksjon 1. Sommerfrihet. Vi har fri til sommeren. Det føles så befriende. Jeg vet. På siste skoledag løp jeg vennene mine ut i den strålende sommersolen. Det høres spennende ut. Hva gjorde dere alle sammen først? Vi dro rett til parken for en piknik. Det var den perfekte måten å feire på. En piknik høres deilig ut. Har du tatt med noen spesielle godbiter? Ja, vi pakket smørbrød, frukt og noen hjemmelagde kaker. Nydelig. Det høres ut som en fin start på sommerferien. Absolutt. Vi lager så mange gode minner den dagen. Jeg gleder meg til å høre alt om eventyrene dine denne sommeren. Leksjon 2. Datapresentasjon. Ja, alt er gjort. Jeg har utarbeidet noen grafer for å støtte dataene også. Det er flott. Visuals kan virkelig forbedre presentasjonen. Nøyaktig. De gjør det lettere å forstå trendene. Hva slags grafer har du laget? Jeg laget linjediagram for å vise endringer over tid og et stolpediagram for sammenligninger. De høres effektive ut. Har du øvd på presentasjonen din? Litt, men jeg kunne trenge noen tilbakemeldinger. Jeg hjelper deg gjerne. Å trene sammen kan øke selvtilliten din. Det ville vært kjempebra. La oss gå over det senere. Leksjon 3. Flysikkerhet. Jeg fant nettopp ut at flyturen vår er omtrent 8 timer. Det høres ut som lenge. Tror du vi må gå gjennom sikkerhetskontrollen igjen? Det er et godt spørsmål. Jeg lurer på om vi må rydde sikkerheten når vi stopper. Jeg håper ikke det. Det ville vært så slitsomt å fortsette å ta alt ut av vesken min. Nøyaktig. Det er et problem, spesielt med all ventingen involvert. I tillegg kan vi gå glipp av forbindelsesflyet vårt hvis vi må gjennom det igjen. Høyre. Jeg skal sjekke flyselskapets retningslinjer for å være sikker. Flott idé. Det er bedre å være forberedt enn overrasket. Jeg er enig. La oss spørre noen på flyplassen også, bare for sikkerhets skyld. Leksjon 4. Fornyelse av vår nasjon. Vi lovte å sette en klar kurs for å fornye nasjonen vår, gjorde vi ikke? Ja, det er avgjørende for fremtiden. Hva synes du vårt første skritt bør være? Jeg tror vi må samle innspill fra samfunnet for å forstå deres behov. Det er en solid plan. Å engasjere seg med mennesker kan føre til bedre løsninger. Absolutt. Det handler om å skape et partnerskap med samfunnet. Og vi bør også fokusere på utdanning for å styrke den yngre generasjonen. Definitivt. Utdanning er nøkkelen til en bærekraftig fremtid. Jeg mener vi også bør vurdere miljøtiltak. Flott poeng. Å beskytte planeten vår er avgjørende for enhver fornyelsesplan. Leksjon 5. Gårdsliv. I fjøset er det hester og kyr. Har du noen gang sett dem i aksjon?
Ja, det er fascinerende hvordan kyrne sveiper fluene vekk fra seg selv. De virker så avslappede mens de gjør det. Det er ganske morsomt. Det er det virkelig. Og hester har så unike personligheter. Jeg elsker hvordan de samhandler med hverandre. Det er som om de har sitt eget språk. Nøyaktig. Å se dem i felten er så beroligende og hyggelig. Jeg lurer på hvordan det ville være å ta vare på dem daglig. Det må være mye arbeid, men også veldig givende. Sikkert. Å være rundt dyr gir en følelse av fred. Leksjon 6. Hotellanbefalinger. Høres bra ut. Har du noen anbefalinger til nettsteder for hotellbestilling? Ja, det er ganske mange pålitelige. Har du brukt noen før? Jeg har prøvd et par, men jeg er alltid på utkikk etter de beste tilbudene. Jeg forstår. Det er viktig å finne balanse mellom pris og kvalitet. Nøyaktig. Hva er nettstedet ditt når du bestiller hotell? Jeg bruker ofte en som sammenligner priser på tvers av forskjellige plattformer. Det er smart. Det sparer tid og sikrer at du får den beste prisen. I tillegg hjelper brukeranmeldelser med å ta informerte beslutninger. Absolutt. Jeg setter pris på ærlige tilbakemeldinger fra andre. Leksjon 7. Innkvarteringskostnader. Absolutt. For det første bør vi prioritere overnattingskostnader. Det er en klok tilnærming. Har du tenkt på herberger? Ja, vandrehjem kan være et flott budsjettvennlig alternativ. De gir også muligheter til å møte andre reisende. Nøyaktig. Det kan være gøy å dele erfaringer med nye mennesker. Men hva synes du om å dele rom med fremmede? Jeg tror det kan være interessant, selv om det kan føles litt vanskelig i begynnelsen. Ekte? Det handler om å være åpen for nye opplevelser, ikke sant? Definitivt. I tillegg bidrar det til å gjøre reiser rimeligere. Leksjon 8. Bedriftskommunikasjon. Tydelig kommunikasjon er avgjørende for jevn forretningsdrift. Absolutt. Det sikrer at alle er på samme side når det gjelder mål og forventninger. Feilkommunikasjon kan føre til kostbare feil og misforståelser. Ja, regelmessige oppdateringer og åpne kanaler for tilbakemelding hjelper til med å minimere disse problemene. I tillegg er det avgjørende å bruke klart og konsist språk i forretningsmiljøer. Det er sant. Unngå sjargong gjør informasjon tilgjengelig for alle. Oppmuntrende spørsmål og diskusjoner fremmer også et samarbeidsmiljø. Nøyaktig. Når ansatte føler seg komfortable med å kommunisere, øker det moralen. Til syvende og sist kan effektiv kommunikasjon øke produktiviteten og teamsamholdet. Leksjon 9. Setereservasjoner. Det anbefales å reservere et sete for å garantere tilgjengelighet. Det høres lurt ut. Jeg vil ikke stå uten en god plass. Nøyaktig.
Det kan være ganske stressende hvis du må klatre i siste liten. I tillegg gir det trygghet å reservere et sete på forhånd. Absolutt. Jeg foretrekker å vite at jeg har en plass sikret. Har du noen gang hatt en dårlig opplevelse med tilgjengelighet av seter? Ja, det var ganske frustrerende. Jeg lærte leksen min på den harde måten. Jeg kan tenke meg. Det vil jeg unngå helt. La oss sørge for at vi bestiller plasser så snart som mulig. Leksjon 10. Vandrerhjemsopplevelser. Reisene på vandrerhjem kan være gøy, men hva om jeg føler meg ensom? Det er en gyldig bekymring. Det er vanlig å føle det slik på nye steder. Jeg er enig. Noen ganger kan stemningen også være overveldende. Har du tenkt på å bli med i gruppeaktiviteter for å møte andre? Ja, det kan definitivt bidra til å bryte isen. Mange vandrerhjem tilbyr omvisninger eller sosiale arrangementer for gjestene. Det er en fin måte å få kontakt med andre reisende. Nøyaktig. I tillegg vil du dele erfaringer som kan skape varige vennskap. Jeg gleder meg til å prøve det. Det høres ut som en perfekt måte å møte nye mennesker på. Leksjon 11. Overlevelseskarakteristikker. Hvilke egenskaper kan hjelpe et dyr eller en plante til å overleve og formere seg? Det er et interessant tema. Tilpasning er nøkkelen for å overleve, er det ikke? Absolutt. Ulike miljøer krever unike egenskaper. Som hvordan noen planter har dype røtter for å få tilgang til vann. Nøyaktig. Og dyr kan ha kamuflasje for å unngå rovdyr. Det er fascinerende hvordan naturen finner måte å sikre overlevelse på. Ja. Hver art har sine egne overlevelsesstrategier. Jeg tror å studere disse egenskapene kan lære oss mye om motstandskraft. Definitivt. Det er utrolig hvordan livet utvikler seg for å trives under forskjellige forhold. Leksjon 12. Frokostalternativer. Det er ulike alternativer for frokost. Er det noen tilleggsavgift for romservice? Det er et godt spørsmål. Noen hoteller tar ekstra betalt for romservice. Jeg vil helst vite det på forhånd. Det er greit å planlegge. Ja, det hjelper med å budsjettere reisen. Har du en favorittfrokost? Jeg elsker en solid frokost med egg og toast. Hva med deg? Jeg liker noe lettere, som yoghurt og frukt. Det høres forfriskende ut. Vi bør se hva hotellet tilbyr. God idé. La oss sjekke menyen deres for å se hva vi kan bestille. Perfekt. Jeg gleder meg til å starte dagene med en god frokost. Leksjon 13. Fargerike valg. Har du noen gang vurdert hvor allsidig marinen kan være? Absolutt. Den passer godt sammen med så mange farger, spesielt lyse. Det er sant. Jeg tror fargerike kjoler virkelig kan lyse opp en garderobe. Jeg er enig,
spesielt om sommeren når alt føles levende og levende. Foretrekker du dristige mønstre eller solide farger til disse kjolene? Jeg elsker dristige mønstre, de kommer virkelig med en uttalelse. Interessant. Jeg opplever at solide farger kan være lettere å mikse og matche. Riktig nok, men det er noe spennende med kjole som fanger oppmerksomheten. La oss tenke på de spesifikke fargene for ditt neste kjøp. Leksjon 14. Wildlife Wonders. Har du tenkt på den beste tiden for å se dyreliv? Ja, tidlig morgen eller sen ettermiddag er vanligvis ideelt for det. Høyre. Det er da dyrene er mest aktive og synlige. Nøyaktig. Lyset er også vakkert i disse tider for fotografering. Har du et favorittsted for å se på dyrelivet? Jeg elsker å besøke nasjonalparker, det er så mye å se og høre. Jeg har hørt at noen parker har gødede turer på de tidspunktene. Ja, det er en fin måte å lære om dyrene og deres vaner. Kunne du vært interessert i å bli med på en tur en gang? Leksjon 15. Rettferdighet og konsekvenser. Har du hørt om den nye kategorien straff som diskuteres? Ja, eksil eller transport ser ut til å være fokus akkurat nå. Det er fascinerende hvordan historien påvirker moderne rettssystemer. Nøyaktig. Det reiser spørsmål om rettferdighet og rehabilitering. Synes du eksil er en for streng straff i dagens sammenheng? Det kan være, det avhenger av forbrytelsen og individet. Noen hevder at det fjerner muligheten for reform. Riktig nok, men andre føler at det også kan beskytte samfunnet mot farlige individer. Det er en kompleks sak, er det ikke? Leksjon 16. Omfavne utfordringer. Hvordan opplever du dine nåværende utfordringer? Ærlig talt, jeg synes det er ganske spennende. De presser meg til å vokse. Det er fantastisk å høre. Hvordan takler du dem? Jeg prøver å dele dem ned i mindre, håndterbare trinn. Smart tilnærming. Det gjør at alt føles mindre overveldende. Nøyaktig. Dessuten holder å feire små seirer meg motivert. Det er en flott tankegang. Har du en spesifikk utfordring akkurat nå? Jeg jobber med å forbedre mine evner til å snakke offentlig. Det er en verdifull ferdighet. Hvordan øver du? Leksjon 17. Bemerkelsesverdig dyreliv. Har du noen gang lagt merke til hvor unike noen fugler er? Ja. Mange er kjent for sin størrelse, farge og interessante vaner. Nøyaktig. Det er fascinerende hvordan hver art har sine egne egenskaper. En fugl som skiller seg ut for meg er påfuglen med sine livlige fjær. Påfuglfjær er fantastiske. De vet virkelig hvordan de skal vise seg frem. Og måten de vifter ut på er bare fascinerende. Hva med bemerkelsesverdige dyr?
Jeg har hørt at nøkkelhjorten er ganske unik. Ja, de er små og søte. De har en så sjarmerende tilstedeværelse. Jeg vil gjerne se en i sitt naturlige habitat en dag. Leksjon 18. Finne roen. Har du noen gang prøvd å fokusere på pusten for å slappe av? Ja, å starte med pusten din kan virkelig hjelpe deg med å rense tankene dine. Det er utrolig hvordan noe så enkelt kan ha så stor innvirkning. Nøyaktig. Å gi slipp på bekymringer er avgjørende for fred. Har du rutiner for denne typen trening? Jeg pleier å sette av tid hver morgen til å sentrere meg selv. Det høres forfriskende ut. Jeg burde ta det inn i rutinen min. Det hjelper meg virkelig å starte dagen med klarhet og fokus. Hvilke teknikker bruker du når du puster? Leksjon 19. Fitness og moro. Jeg har tenkt på treningsrutinen min i det siste. Og virkelig? Hva slags øvelse liker du? Jeg liker yoga og litt cardio for å holde meg aktiv. Det høres balansert ut. Yoga er flott for fleksibilitet og avslapping. Nøyaktig. Kjenner du noen gode trenere på treningssenteret? Ja, det er en som spesialiserer seg på yoga og tilbyr gode klasser. Det vil jeg gjerne sjekke ut. Det ville hjelpe meg å forbedre praksisen min. Det burde du. Det er alltid kjekt å lære noe med erfaring. I tillegg kan gruppetimer være motiverende og morsomme. Leksjon 20. Skaporganisering. Jeg har tenkt å organisere skapet mitt i det siste. Jeg også. Det er alltid en skremmende oppgave, er det ikke? Det er det virkelig. Hvor pleier du å begynne? Jeg liker å sortere alt etter kategori først. Det gir mening. Det hjelper å se alt klart. Nøyaktig. Og så kan jeg bestemme hva jeg skal beholde eller donere. Har du noen tips for å opprettholde organiseringen når den er ferdig? Jeg prøver å sette ting tilbake på de angitte stedene etter hver bruk. Det er en smart strategi. Konsistens er nøkkelen, antar jeg. Leksjon 21. Øvelsesbeslutninger. Hei, hvordan går treningsrutinen din i disse dager? Det har gått bra, faktisk. Jeg har prøvd å holde meg konsekvent. Det er flott å høre. Hva slags øvelser fokuserer du på? Jeg blander cardio med styrketrening for å holde ting interessant. Smart valg. Den balansen kan virkelig forbedre den generelle kondisjonen. Nøyaktig. Jeg føler meg sterkere og mer energisk i det siste. Har du satt deg noen spesifikke mål for deg selv? Ja, jeg har som mål å kjøre en 5 Kelvin om noen måneder. Det er et utmerket mål. Hvordan forbereder du deg på det? Leksjon 22. Shopping for suksess. Jeg har spesifikt lett etter noen nye klær. Og virkelig? Hva slags klær trenger du?
Jeg trenger noen formelle skjorter og bukser til jobben. Det er viktig. Har du et fargevalg i tankene? Jeg tenker klassiske farger som hvit og marine for allsidighet. Det er gode valg. De kan enkelt blandes og matches. Nøyaktig. Det handler om å ha et solid fundament i garderoben. Har du funnet noen butikker som har det du trenger? Det er en flott butikk i sentrum som spesialiserer seg på formelle klær. Leksjon 23. Pakking smart. Ja, jeg passet på å følge vekt- og størrelsesbegrensningene for bagasjen min. Det er flott. Det er alltid en utfordring, er det ikke? Hvordan klarte du det? Jeg brukte et pakkekubesystem for å organisere alt pent. Det hjelper virkelig med å spare plass. Det er en smart idé. Jeg pleier bare å kaste alt inn, noe som ender opp med å bli et rot. Jeg skjønner det, det kan være fristende å bare pakke raskt. Men når jeg først begynte å organisere, endret det alt. Jeg må kanskje prøve det. Har du utelatt noe viktig? Egentlig ikke. Jeg sjekket listen min 2 ganger for å sikre at jeg hadde alt jeg trengte. Det er imponerende. Jeg glemmer alltid minst et viktig element. Hva pleier du å ta med? Jeg pakker alltid med ekstra ladere og en god bok. Leksjon 24. Å verdsette øyeblikk. Jeg også. Det er alltid hyggelig å ta igjen og nyte de små tingene i livet. Definitivt. Hvilke små ting har gitt deg glede i det siste? Jeg fant en ny kaffebar som serverer de beste bakverkene. Det er et herlig sted å slappe av. Det høres herlig ut. Jeg elsker å oppdage slike koselige steder. Det er det perfekte stedet å slappe av og se verden gå forbi. Hva med deg? Jeg har likt kveldsturer i parken. Solnedgangene er fantastiske på denne tiden av året. Jeg kan tenke meg. Naturen har en måte å roe sinne på. Går du ofte alene? Noen ganger, men jeg foretrekker å gå med en venn. Det gjør opplevelsen morsommere. Jeg er enig. Å dele disse øyeblikkene forsterker skjønnheten i dem. Noen minneverdige turer nylig? Leksjon 25. Blomsterfascinasjon. De er bittesmå og blå, de liljene i dalen. De ser ut som hvite blomster på avstand. Ja. Det er fascinerende hvordan farger kan endre oppfatningen vår. Har du en favorittblomst? Jeg elsker virkelig solsikker. Lysstyrken deres løfter alltid humøret mitt. Solsikker er nydelige. Deres muntre oppførsel er vanskelig å motstå. Hva liker du best med dem? Jeg nyter hvordan de følger solen hele dagen. Det er som om de alltid strekker seg etter lys. Det er en vakker metafor for livet. Vi bør alle strebe etter å søke positivitet. Nøyaktig. Apropos blomster, har du noen gang prøvd å dyrke dine egne? Jeg prøvde å dyrke urter en gang, men de overlevde ikke lenge. Hagearbeid kan være vanskelig. Det kan det virkelig være. Men selv en liten suksess er tilfredsstillende, synes du ikke?
Leksjon 26, utforske breiten. Vel, det er breiten, kjent for sitt pulserende natteliv og rullesteinstrender. Jeg har hørt så mye om breiten. Hva liker du best med den? Energien smitter, spesielt om sommeren når alle er ute og reiser. Det høres fantastisk ut. Jeg elsker strandatmosfæren. Besøker du ofte? Når jeg kan. Det er en perfekt flukt fra byen. Hva med deg? Jeg har bare vært én gang, men jeg vil gjerne gå tilbake og utforske mer. Du bør definitivt sjekke ut brygga. Det er et ikonisk sted med mye å gjøre. Jeg vil gjerne prøve noen av fornøyelsesrittene. De ser spennende ut. Det er de virkelig. I tillegg er utsikten fra toppen fantastisk. Leksjon 27, gleden ved å male. Hvor ofte maler du? Jeg prøver å male i minst en time hver dag. Det hjelper meg virkelig å fokusere. Det er imponerende. Å male kan være en så fantastisk uttrykksform. Det er det virkelig. Det lar meg formidle følelser som ord noen ganger ikke kan uttrykke. Jeg forstår det helt. Har du en favorittstil eller medium? Jeg elsker akvarell. Flyten i det føles så befriende for meg. Akvareller er vakre, men de kan være vanskelige å jobbe med. Hvordan klarer du deg? Øvelse gjør virkelig mester. Jeg har lært å omfavne uforutsigbarheten. Det er en flott tankegang. Jobber du med noe spesielt akkurat nå? Leksjon 28, velkommen til sommeren. Vi gleder oss til sommeren, men vi er glade for å komme oss ut etter den lange vinteren. Absolutt. Den friske luften og solskinnet kan gjøre underverker for humøret vårt. Jeg kunne ikke vært mer enig. Hva er din favoritt-sommeraktivitet? Jeg elsker å gå på piknik i parken. Det er en så enkel, men hyggelig måte å slappe av på. Piknik er fantastisk. Jeg liker å lage mat og dele. Hva pleier du å ta med? Jeg liker å pakke smørbrød, frisk frukt og noen forfriskende drinker. Høres deilig ut. Jeg pleier å kaste noen spill for ekstra moro. Det er en god idé. Spill får alltid frem latteren og gleden. Nøyaktig. Sommer handler om å lage minner, ikke sant? Leksjon 29, solsikkerhet. Å sitte på teppet, selvfølgelig. Vi ønsker ikke å bli solbrent eller ha fuktig bunn. Det er så sant. Et godt teppe gjør hele forskjellen under utendørsaktiviteter. Nøyaktig. Jeg tar alltid med en ekstra i tilfelle. Hva med deg? Jeg gjør det samme. Det er fint å ha en backup for komfort. Og det er viktig å ha solkrem for hånd også. Vi må beskytte huden vår. Definitivt. Jeg har lært på den harde måten om hvor viktig det er. Samme her. Nå er jeg mye mer forsiktig når jeg tilbringer tid ute. Det handler om balanse,
og nyte solen mens du er trygg. Ja. Og etter en herlig dag ute, kan vi dele historier og latter. Leksjon 30. God natt for familien. Vi sier god natt til mamma og gir henne en klem og et kyss. Det er så søtt. Slike familieritualer er så viktige. Så gjør vi det samme for pappa. Det føles godt å vise hengivenhet før sengetid. Absolutt. Det er en fin måte å avslutte dagen på. Hva med søsknene dine? Vi passer alltid på å klemme lillesøsteren vår også. Det er som en familietradisjon. Familietradisjoner skaper bånd som varer livet ut. Har du et favorittminne fra disse øyeblikkene? Jeg husker en gang vi alle var oppesent og fortalte historier. Det var morsomt. Det høres fantastisk ut. Jeg elsker hvordan disse øyeblikkene skaper varige minner. Ja. Hver god natt føles som en liten påminnelse om vår kjærlighet til hverandre. Leksjon 31. Pakketips. Det er et godt poeng. Hva annet bør jeg huske på? Pakk lett, men sørg for å ta med det viktigste. Alt handler om balanse. Jeg er enig. Det er lett å overpakke når du er spent på en tur. Nøyaktig. Jeg legger alltid ut antrekkene mine på forhånd for å unngå det. Det er en smart strategi. Jeg pleier bare å kaste alt inn i siste liten. Det kan være fristende, men å planlegge fremover sparer så mye stress senere. Sikkert. Har du noen favorittreisegjenstander som du aldri legger igjen? Jeg tar alltid med en bærbar lader og reisedagboken min. Hva med deg? Jeg kan ikke reise uten støyreduserende hodetelefoner. De utgjør en stor forskjell. Leksjon 32. Påminnelse om øyepleie. Hun ba meg komme tilbake på fredag for å hente brillene mine. Det er viktig. Å ha riktig resept gjør en stor forskjell. Absolutt. Jeg kan ikke vente med å se klart igjen. Hvor ofte besøker du optikeren? Jeg prøver å gå en gang i året. Det er godt å holde styr på synshelsen min. Det er smart. Jeg har en tendens til å glemme helt til noe føles ille. Det er lett å overse, men øynene våre er så viktige. Ja. Jeg gleder meg til å endelig få de nye brillene mine. Du vil føle deg som en ny person med klar visjon. Hvilken stil valgte du? Jeg gikk for en klassisk look, noe som passer ansiktsformen min. Leksjon 33. Boklige samtaler. Jeg tok med meg noen bøker hjem for å lese. Jeg har lest mye. Jeg liker mysterier og biografier. Det er interessant. Mysterier kan virkelig holde deg på kanten av setet. Absolutt. Jeg elsker å prøve å løse gåten før slutten. Hva med deg? Jeg liker også biografier. Å lære om noens liv kan være så inspirerende. Høyre. Det gir deg et innblikk i deres erfaringer og utfordringer. Nøyaktig.
Har du en favorittforfatter i noen av sjangerene? Jeg beundrer virkelig Agatha Christie for hennes smarte plott. Hva med deg? Jeg er en fan av Michelle Obama. Historien hennes er både motiverende og gjenkjennelig. Boken hennes var flott å lese. Det føltes som om jeg hadde en personlig samtale med henne. Leksjon 34. Erfarne shopping. Er det noen løpende rabatter i bokhandelen? Godt poeng. Det er alltid flott å spare litt penger mens det handler. Nøyaktig. Jeg elsker å finne et godt tilbud på bøker. Det gjør opplevelsen enda bedre. Pleier du å sjekke på nettet før du går til butikken? Det gjør jeg. Noen ganger finner jeg eksklusive nettrabatter som er vanskelig å slå. Det er smart. Jeg pleier å besøke butikken først, i håp om at det har salg. Det er en klassisk tilnærming. Det er hyggelig å bla gjennom hyllene personlig. Jeg er enig. Det er noe spesielt med lukten av bøker og følelsen av sider. Definitivt. I tillegg kan du oppdage nye titler du kanskje ikke har vurdert. Leksjon 35. Krevende forandring. Absolutt. Det virker som om folk krever endring mer enn noen gang. Ja. Det er et sterkt ønske om sosiale og miljømessige forbedringer. Jeg tror sosiale medier spiller en stor rolle for å øke bevisstheten. Det gjør det virkelig. Folk kan dele historiene sine og samle støtte raskt. Nøyaktig. Det er inspirerende å se lokalsamfunn samles for en sak. Definitivt. Har du vært involvert i noen lokale tiltak? Jeg deltok i en oppryddingskjøring forrige måned. Det føltes givende. Det er fantastisk. Jeg vil gjerne være med på et slikt samfunnsprosjekt. Det burde du. Det er en fin måte å møte nye mennesker og gjøre en forskjell på.